the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Smoke weed every day. Spiller han gitarsangen? Nei! Du beste han, du. Er det det du hører, Bjørn? Nei. Berglund. Frontball 0 i 3, så vidt. Fin, Patrick. Dritt til Hagbartsen, Smith grind. Droppers. Whoa, what the f***? Ginger! Oh, hallo. Hva føler du nå? Jeg litt sliten, bare. Ja, hvor langt var du løpet da? 7-8 mil, tror jeg det var. Det ikke verre enn det, liksom. Jeg ga opp skriften for å bli treningsløp. Målet var å jeg vet ikke hva målet var, men var å bli digg da, på en måte. Sixpack og sånn. Ja, lykke til videre på løpturen. Takk. Og en fin ginger der. Nå må jeg nesten komme meg av gårde. Ikke! Er det hemmelige ordet? Gutta liker svitt.